Ellers så har jeg fått litt spørsmål om angående øvinga, og det er noen som har påpekt at vi faktisk ser ut som at vi er i rute med statistikk. Stemmer det? At jeg legger ut øvinga samtidig, og vi må levere inn samtidig. Det var jo det vi skulle unngå, da. Så det betyr, jeg snakket litt med han PK nettopp, og han... Herlig. Ja, det på nå, da? Det filmer, ja. Ok. Ja, jeg snakket nettopp med han forut for den timen her, da. Og det vi kommer til å gjøre at vi kommer til å legge ut neste øving nå, som omhandler prognostisering på mandag. Men vi, for å kunne gjøre hele øvingen, så trenger vi også litt av forelesingen på mandag, da. Men det tåler vi. Det er ikke store forskjell. Da blir det 14 dager til innlevering. Og da skal vi da med andre ord levere inn den 16. Ikke sant? Februar den 16. Ikke sant? Og da er vi i motfase. Sånn som jeg har forstått. Det betyr med andre ord at jeg må oppdatere øvingsplanen, for jeg har lagt ut en øvingsplan. Der står det jo datoa. Den må jeg da oppdatere, så jeg kommer til å gi beskjed om det. Slik at vi kommer i motfase. For det synes jeg er ganske viktig, for øvingene blir etter hvert store her også, og jeg har sett hans øvinger, de er veldig store. Så det blir mye arbeid på dere hvis det skal komme samtidig hele tiden. Så forhåpentligvis så får vi ordnet opp i det. Ok, litt repetisjon fra forrige time. Vi er innenfor modulen Demand Management. Et av nøkkeloppgavene til den modulen er at man driver prognostisering. Både på aggregert nivå, da er det gjerne på familienivå av produkter, men også på enkeltproduktnivå, altså det som skal da inn til masterproduksjonsplan. Og vi snakket litt om hvilke typer prognosemetoder som finnes. Først så deler vi opp i kvantitative metoder og kvalitative metoder. En kvantitativ metode er en metode hvor vi bruker generell kunnskap. Ekspertpanel, vi kan kjøre markedsundersøkelser for å prøve å skaffe oss en viss form for informasjon om hvordan etterspørselen vil bli. Og dette er typisk for nye produkter eller ved kampanjer, for eksempel, hvor vi ikke vet helt hvordan den effekten vil bli fra en kampanje. Mens når vi har historiske data, så kan vi bruke kvantitative metoder, hvor vi da bruker historiske data til å forutsi og prognostisere de kommende data. De kommende etterspørsel. Når det gjelder kvantitative metoder, så har vi igjen to typer, grovt sett selvfølgelig. Vi har det som kalles for kausale metoder, type cause and effect. Det betyr at da prøver vi å finne en forklaringsvariabel som forklarer hvorfor utviklingen er sånn som den er. Et godt eksempel på det er pris-etterspørselssammenheng. Øker vi prisen, så synker etterspørselen. Senker vi prisen, så øker etterspørselen. En tydelig sammenheng, og det kalles en kausal prognose, hvor vi da bruker den sammenhengen for å prøve å... vi prøver da å finne den korrekte sammenhengen. Den mest brukte metoden der, innenfor kausale metoder, det er regresjon. Det får dere i statistikk.
som en egen stor bolk i statistikken. Så det tar vi ikke her, men kommer nok sannsynlig til å skvise inn en øvingsoppgave som omhandler vårt emne da. Rundt regresjon. På annen side så har vi det vi kaller for tidsserier. Og tidsserier er en type eller en gruppe av metoder hvor det da hvor vi da på en måte har fjernet all form for forklaringsvariable i utgangspunktet. Så hvis det finnes en forklaringsvariabel, så bruker vi den, og så trekker vi den ifra, og igjen, det vi sitter igjen med da, er en et datasett, hvor vi har en eller annen form for variasjon, som vi må forklare uten forklaringsvariable, og da bruker vi tidsserier. Hvilke tidsserier hadde vi? Jo, vi hadde vi skal se på gjennomsnittsprognoser, sånn som for eksempel glidende gjennomsnitt. Vi skal også se på det som kalles for eksponensiell glatting, som er en veldig, veldig mye brukt metode, men også for men også i tilfeller hvor vi har trend eller sykliske avhengigheter, så vil vi bruke noe som heter for Wint-Holters metode, som er på en måte en utvidelse av eksponensiell glatting. Vi begynte med et case siste time. Det er her. Det var Oskar Sylte. Oppgaven er at vi skal lage en prognose for etterspørselen for Pepsi Max halvliter i de neste 4 ukene. Så det er en slags masterplan horisont her, sant? 4 ukers plan. Vi antar at vi er kommet i 5. uke, så vi skal da finne prognose for 6., 7., 8. og 9. uke. Vi har samlet opp historiske data i antall 1000. Så første uke så var det 20, andre uke var det 24, tredje uke var det 22, uke 4 var det 30, og så var det 22 igjen. Og det ser vi da. Det første steget vi gjør, tegne opp grafen for å se på mønstret. Hvis vi ser en trend, eller hvis vi ser en syklisk avhengighet, da betyr det at vi bør velge en metodikk som heter Wint-Holters. Men hvis vi ikke ser nødvendigvis en trend, men litt bare sånn som vi har her, litt hakket opp og ned, da er det typisk eksponensiell glatting, eller også glidende gjennomsnitt, som vi skal benytte. Legg merke til en ting som vi kan tenke på. Ser dere den uke 4 der det hopper ganske høyt opp? Er ikke det litt rart med tanke på Pepsi Max? Hvorfor plutselig Pepsi Max øker akkurat i uke 4? Er det realistisk? Er ikke sånn, altså, du kan tenke deg at Oskar Sylte, de leverer jo til butikkene, sant? Så kundene her er butikkene. Så plutselig i uke 4 så ville butikkene ha mye mer Pepsi Max enn alle de andre ukene. What happened? Kampanje. Ja, kampanje. Riktig. Så det er ikke så unaturlig at du kan få en sånn, et sånt hopp i etterspørselen. Og tro det eller ei, men det er ikke alltid at kampanjer, den type informasjon, kommer inn til dem som driver prognostisering. De bare ser hopp på dem. Så her får de da en som skaper litt bevegelse i etterspørselen, sant? Og som gjør at det kanskje ikke er så lett å prognostisere. Vi begynner veldig enkelt når vi skal lage en prognose. Og første forslag kan være at vi velger bare siste observasjon for vår prognose. Og legg merke til at siden vi skal prognostisere i 4 uker frem i tid, så må vi da sette den verdien for 4 uker frem i tid. Så første case, som gjerne heter random walk i teorien, det er derfor jeg da har skrevet, det er kanskje litt vanskelig å se her,
men det står en RV der for prognose for random walk. Og den følger bare siste observasjon. Så her. Så det da random walk. Så hvis vi... Oi. Vi bruker med andre ord ingen historikk utover den siste observasjonen til å spå fremtiden. Ikke nødvendigvis korrekt, men den er ganske ekstrem, sant? Og den hopper alltid etter nivåene. Så vi kan tenke oss at hvis vi starter her nå, så vil første punkt komme her. Ikke sant? For det er den. Da ser dere at vi bommer ganske mye, sant? Ser dere? Dette er vel, hvis vi tenker random walk nå. Vi tar en rød farge. Så bommer vi ganske mye. Neste vil være der, for da tar vi den verdien. Siste verdi hele tiden. Neste vil være der. Da bommer vi ganske kraftig. Så denne metodikken her kan skape trøbbel i produksjonen vår. Vi bommer mye. Så vi prøver oss på en litt mer glatta ut metode. Og først tar vi hele gjennomsnittet. Og da får vi at den var på 23, etter annet, skal vi si 23,6, når vi regner ut gjennomsnittet. Det som er spesielt med gjennomsnittet er jo det at den vektlegger alle punkter like mye, sant? Så det punktet her har like mye å si på den fremtidige verdien som det punktet her. Vel, vi vet jo det at jo lengre vi går bak i tid, kanskje, jo mindre påvirkning har det på fremtiden, sant? Hvis vi går langt nok tilbake i tid, så blir det ganske ekstremt, og vi skjønner at det er kanskje ikke sånn det er i virkeligheten. Så selv om man jevner ut over alle punktene, så er ikke det nødvendigvis en god prognose. Vi vektlegger med andre ord de gamle observasjonene for mye. En måte å komme seg unna det på er å kutte gjennomsnittet på et visst antall observasjoner. Man kan jo tenke seg det at etter hvert som tida går, ikke sant, og vi får kommet ut i uke 32, da, så har vi 32 punkter her, ikke sant? Og fremdeles så skal første punkt være like mye, det gir ikke mening. Og i stedet da, så bruker vi det som kalles for et glidende gjennomsnitt. Og da må vi gjerne spesifisere hvor stort gjennomsnitt vi skal regne for hver gang vi skal lage prognoser på nytt igjen. Så det kalles gjerne for en modellparameter. Den har en modellparameter som er store n, som er da antall punkter vi skal regne ut gjennomsnittet for. Antall punkter. Så dette er på mange ord en familie av, vi sier gjerne at det er en familie av prognoser. Sant? For vi får en prognosemetode for enhver verdi vi gir n. Hvis vi gir verdien n lik 3, så betyr det at vi skal regne ut glidende gjennomsnitt på 3 punkter. Da hopper vi over de to siste, og regne ut gjennomsnittet mellom de 3 punktene der. Da får vi en litt mer sånn, et litt mer gjennomsnitt, men som er mer up-to-date, sant? Selv om det ble 24, så det ble litt høyere enn totale gjennomsnittet. Så hvis vi tenker oss...
Det var da maken til denne karen her skulle døtte den hele tiden. Er det bare jeg som sliter med sånt dette her, eller? Jeg er for stor. Så den kaller vi for AV med et tall inni, som da bør representere hvor stort gjennomsnitt vi har. Og legg merke til nå at etter hvert som vi tar nye, etter hvert som vi skal replanlegge nå, og vi husker at replanlegging skjedde ved andre uke, ikke sant? For vi måtte planlegge to uker i forkant hele tiden, være to uker i forkant. Så replanlegging skjer her. Vi hadde en uke fryst plan, en uke hvor vi har muligheten til å oppdatere prognoser dersom vi ser at vi er helt på villveie. Men vi skal ved uke 8 med andre år oppdatere prognoser vår. Og når vi da oppdaterer den, så bruker vi bare de tre siste observasjonene igjen. Ikke sant? Og på den måten så kan vi tenke oss at gjennomsnittet det glir gjennom tida. Det blir med oss fremover. Mens det totale gjennomsnittet, altså den punkt nummer to der, den tar hele settet vårt til enhver tid. Sant? Så jo når settet blir større og større, så blir det gjennomsnittet større og større. Og dere kommer til å legge merke til at det tallet vi får da, er alltid det samme. De nye verdiene har nesten ingenting å si på helheten. Sant? Hvis du har liksom, ja. Så det er en ganske stor forskjell mellom de to metodene. I prinsippet. Så skal vi gå over til en litt annen og den mer klassiske metoden som brukes. For eksempel så vet vi det at Hustadmarmor har i hvert fall brukt, jeg tror de bruker den nå, eksponentiell glatting når de prognostiserer etterspørselen ved tankene i Europa. En annen bedrift som har brukt, og sannsynligvis bruker eksponentiell glatting, er Glamox for etterspørselen av lysarmaturer. Bruker eksponentiell glatting. Så det er en ekstremt brukt metode. Så vi går nå over til eksponentiell glatting, punkt 4. Er det noen som har et begrep om hva glatting er for noe? Hva tror dere ligger i ordet glatting? Her ser dere at de har sånne tagger, sant? Hva vil det bety å glatte den grafen her? Jevne den ut, ja. Helt korrekt. Det betyr, altså glatting kan ses på som ordet utjevning, sant? Vi tar disse toppene bort, både de lave og de høye toppene bort. Så glatting er utjevning. Hvorfor er det hensiktsmessig å jevne ut? Det er noen som har tenkt på det. Hvorfor vil vi ikke ha disse toppene og disse bunnene her? Hvorfor vil vi ikke ha det? For det første så antar vi at dette her er det vi kaller for støy. Det er en variasjon, det er en støy i markedet. Sant? Men hvorfor er det... Hvorfor vil vi egentlig helst ha en prognose som er relativt jevn, men som samtidig tar høyde for hoppa? Da, ikke sant? Men hvorfor vil vi ha det jevnere? Hvorfor vil vi glatte ut toppene? Hva skal denne brukes til? Den prognosen skal brukes til. Den skal brukes til å forutse hva som skjer til produksjon, sant? Det er det. Så vi skal bruke dette her som etterspørsel i produksjonsplanene våre.
Hvis etterspørselen hele tiden hopper opp og ned, så betyr det at plutselig så må vi levere mye, så må vi levere lite, så må vi levere mye, så må vi levere lite, enig? Plutselig må vi ha mye på lager, så må vi ha lite på lager, så må vi ha mye på lager, så må vi ha lite på lager. Tror du det en kjekk situasjon for produksjon? Med tanke på, hvis du ikke husker når vi snakket om MRP, så husker du ikke at vi hadde et sånt nettverk av komponenter, en graf av komponenter, sant? Og på nederste nivå så husker du ikke at bullwhip-effekten kom. En sånn hopp så til det der, vi legger tid også, ikke sant? For vi har en viss levering, altså vi har en viss ledetid på disse komponentene, sant? Så vi må, så når vi skal levere til den, hvis vi skal levere til den toppen der, så må vi starte lenge før, ikke sant? Gjerne på uke 1 da, må vi begynne å produsere til uke 3, ikke sant? For vi må ha alle delene på plass først. Og det med... Er det den her som er til oss? Og det medfører... Og det medfører at... at vi får en enorm variasjon i produksjon, med mindre vi må legge høye lager. Så typisk får vi da høye lager. For å ta høyde for disse toppene. Så det er noe vi ønsker å unngå. Vi ønsker å ha en jevn etterspørsel, sant? Da er det lettere å planlegge, for da vet vi til enhver tid hva vi skal lage, hvor mye vi skal lage. Men samtidig så må vi ta høyde for at det er en viss variasjon, sant? Så vi er ute etter litt hvor vi, på det jevne hvor vi skal her. Og det ser dere jo også etter i forhold til prognoser, som er bare et jevnt ett-tall, sant? Det gjenspeiler seg der. Når det gjelder eksponensiell glatting, så er det sånn at vi snakket litt om gjennomsnittet. Jo, gjennomsnittet er sånn at den bruker alle de historiske dataene sine. Problemet er at den vektlegger dem like mye. Så hvert punkt har like mye å si. Sant? Men hva om vi lager en metodikk som sier det at dette punktet har mest å si? Dette punktet har litt å si, men har mindre å si. Enig? Dette har enda mindre å si. Dette har enda mindre å si, og dette har nesten ingenting å si. Men det har litt å si. Det er litt tanken bak eksponensiell glatting. Og ordet eksponensielt... kommer av at man sier det at... For hvert punkt vi går tilbake i tid, så får det eksponensielt mindre å si. For hver observasjon, tilbake i tid, får eksponensielt mindre å si. Okay. Så den har mindre påvirkning på prognoser, men den har dog en liten påvirkning. Så vi er da ute etter en faktor, sant? Vi er ute etter en faktor som skal skille hvert enkelt viktigheten til hvert enkelt punkt. Og eksponensiell glatting er dermed en familie med modellparameter. Parameter. Theta, som vi bruker, en theta. Hvor
Theta hvor 0 hvor theta er et tall mellom 0 og 1. Og den kalles som kalles glattingsparameter. Glattingsparameter. Glattingsparameter, glattingsparameter. Okay. Der. Og hensikten med den tettan er det at for hver gang vi går ett steg tilbake, så skal vi redusere graden påvirkning med teta. For at hvis vi ganger med tall mellom 0 og 1, så får vi et mindre tall. Hvis teta er for eksempel en halv, så halverer vi påvirkningen for hver gang vi går nedover. Så det blir eksponensielt mindre verdi. Så hvordan, den beste måten å vise hvordan vi... hvordan vi regner ut hvordan den her er definert, er ved at vi starter med å regne ut bidragene steg for steg. Så vi starter på første punkt, hvilket bidrag, første punkt hvor vi da regner ut prognoser fra ett punkt til neste punkt. Og når vi da har kommet fram til uke 5, så har vi funnet den prognosen vi er ute etter. Så vi kan tenke oss at vi starter, så dette her er da eksponensiell. Da skriver vi bare EG da, gjerne. Med parentes. Og så må vi bestemme en glattingsparameter. Så den må være gitt til oss. På samme måte som at glidende gjennomsnitt var gitt til oss, det var tallet 3, sant? Så vi har bestemt for at 3 skal være. Så må vi da bestemme hvilken glattingsparameter vi bruker. La oss nå si at vi starter med... Wait for it. Okay. Så vi har valgt teta vi skal komme litt tilbake igjen til hvilke valg som er fornuftige. Vi trenger litt plass her. Så vi starter med en skrittvis prosedyre. Så vi starter med første punkt. Så vi tenker at vi starter her. Hva er da prognosen i det punktet der? Jo, det er det samme tallet. Vi må ha noe å starte med. Det var 20. Så spør vi. Fra det punktet der, skal vi gå opp eller skal vi gå ned? Og legg merke til, er det fornuftig å være her har vi et nytt punkt her, ikke sant? Er det fornuftig å ta et punkt under her?
Er det fornuftig å ta et punkt under her? Nei, sant? For vi har jo tross alt to punkter her, og sannheten må i hvert fall ligge mellom dem en plass. Enig? Og samme her, og vi skal heller ikke over det. Så vi skal være her imellom her. Sant? Så det jeg gjør nå er at jeg tar en... Jeg har en grafen. Der er den. Så vi tar og ser på forskjellen her, ikke sant? Ser dere det? Her ser vi forskjellen mellom de to punktene der. Så det neste punktet bør være, ligge mellom her. Mellom de to punktene der. Enig? Ikke sant? Det er logisk. Spørsmålet er, hvis vi tar et helt vanlig gjennomsnitt, så havner vi der. Da sier vi at de to punktene er like mye, sant? Men det var nettopp det vi ikke skulle si. Vi skal vektlegge en mer enn den andre. Skal vi vektlegge den siste, eller den første mest? Ikke sant? Så det vi gjør, det er at vi lager et gjennomsnitt med tanke på den tettaen. Så vi sier det at x2 hatt, som da skal ligge mellom de to punktene der, skal være et gjennomsnitt mellom de to der. Men et såkalt vekta gjennomsnitt. Mellom forrige prognose. Vi tar og tegner forrige prognose med en rød strek her. Så teta ganger x hatt 1, altså forrige prognose som vi regnet ut, pluss 1 minus teta av den nye observasjonen vår, x2. Er det noen som ser at dette er et gjennomsnitt? Husk at teta er mellom 0 og 1. Så hvis de setter teta like 1,5, hva får de da? Så jeg, bare for å forstå akkurat denne formelen der. Så vi, tenk at teta er like 1,5. Hvis vi setter inn her da, så får vi 1,5 x1 hatt pluss 1 minus 1,5 er 1,5 igjen, sant? Enig? 1 minus 1,5 x2 er like 1,5 x1 pluss 1,5 x2 der hatt. Dette er det vanlige gjennomsnittet. Da havner vi akkurat midt imellom, sant? Enig? Men hvis vi ønsker å vektlegge siste verdi mest, så må vi nærme oss den litt mer, sant? Da må vi øke den tettaen slik at det forrige prognosepunktet får mest å si. Hvis vi har tettaen liten nå, så får den der mest å si. Og da havner vi opp her. I vårt tilfelle så var tettaen 0,2. Så da får vi 0,2 ganger x1 hatt pluss 0,8 x2. Setter vi inn det, så får vi... Hvor har vi verdien vår? ×20, som var prognosa, pluss 0,8 ×24, som var det punktet. Så hvis her er midten nå, havner vi over eller under her? Noen som har en idé? Havner vi over eller under? Hvilket punkt vektlegger vi mest? Vil vektlegge siste punkt mest? Fordi vi ganger det med det største tallet, sant? Dette er enda mindre. Så vi havner over halvveis her, og verdien som vi får er 23,2. Så da havner vi litt her. Her var da neste
prognose. Okay? Så nå har vi regnet ut to prognoser. Nå skal vi da fortsette sånn som det her, i akkurat samme mønster, inntil vi har kommet hit. Da har vi funnet prognoser vi er ute etter. Så det, og det er veldig mange prognoser fungerer akkurat på denne måten her. Det kalles en skrittvis prognose, gjerne også kalt en rekurrensligning i matematikk. Da. Vi regner neste punkt ved hjelp av foregående punkt. Så det er en skrittvis prosedyre, en relativt standard ting, men jeg vet ikke om dere har vært innom det i matematikken. Så la oss prøve oss på neste, la oss ta pause, ser jeg. Så kan vi fortsette videre på den. Husk å spørre hvis det er ting dere synes er komplisert. Kan vi prøve å svare på det så godt som vi kan, ok? Da tar vi pause.